Einar Haug Andersen på Tangen har noe han vil vise oss. Folk har begynt å samle seg i gata for å se på toget. Andre for å følge med kjørekjøret. En film fra 17. mai-feiringa i Valset for over 60 år siden. Det er tre innslag fra 17. mai-feiringa i Valset. Første er nok i 1951, går i svart-hvitt, og de to neste som er fra rundt 54-55, de går i farger. Og her ser vi da spesielt toget passere gjennom gata i Valset, som liksom er knutepunktet i Valset. Og ned på det som ble kalt for festplassen, Råsunda vil noen kalle det. Og det er barnetog, det er musikk, det er sangere og det er speidere. Det er lys fra på Duskelue. Marte Ottesen i bunad. Filmen er tatt opp av Erling Hekleby, som var i slekt med Elisabeth, kona til Einar. Han var ungkar hele livet. Han drev en sportsforretning i gata i Valset i mange år. Var veldig opptatt av friluftsliv og kanskje ikke så mye jakt, men veldig mye fiske. Det var hans store lidenskap. Så mange av de filmsnutta som vi har arvet der, det er blant annet fra turer i marka, ut på elvemeninga og ellers rundt omkring. Særlig mye fiske da, fisketurer. Det var vel ikke helt vanlig at folk hadde filmkamera på den tida, rundt 1950? Nei, det startet nok med interessen hans for å ta bilder. Han begynte å fotografere allerede som ung gutt, og etter hvert så økte interessen, og på 30-tallet, da dette her med Super 8 og filming ble aktuelt, da våkne interessen hans veldig for det. Og siden han hadde bekjentskaper i USA, i Chicago, så sendte han penger med en som var hjemme her. Det var forresten Ivar Vienes, som var en kjent arkitekt. Han var hjemme rett etter krigen, og da sendte han Erling med penger, slik at han i USA, tilbake i Chicago, kjøpte kamera til en Erling som sendte over, og som en Erling da, rett etter krigen, fikk ta hånd om. Det var et moderne, og kanskje det første, tror vi, i Norge, kamera av den typen. Et håndholdt Super 8-kamera. Når du ser på filmen, så virker det som om han var flink, rett og slett. Ja, det er tanker vi har gjort oss også, for når vi ser amatørfilmer i dag, enten gamle eller nye, så er det veldig mye vibrering med kamera. Men vi ser her at dette her var et av de første håndholdte kameraene, og bildene er veldig rolige og behagelige å se på. Ja, disse bildene her da, er fra gata i Valset. Og dette er like før toget kommer og passer gjennom gata sentrum. Vi ser at folk har tatt oppstilling og pyntet seg for dagen. Og de fleste har flagg, ser vi. Ja, dette er unger fra Struperudskolen, ja, som kommer her. Og møtes i gata og går i samlet tropp til kirka i Valset. Og det som jeg synes er artig å se i Valset, hvor det kanskje ikke var så mange som bodde på 50-tallet, kanskje mellom 400 og 500 mennesker, og se et så langt tog, det synes jeg er veldig artig. Det betyr at hele bygda slutter opp om 17. mai. Og der er jo valsetinga veldig flinke. Ja, hva tenker du når du ser på 17. mai-feiringa på 50-tallet i forhold til i dag, da? Ja, det er jo veldig forskjellig, da. Det er jo det. Ja, en ting som jeg registrerer, det er at her er lærere med og går i toget. Eller her går de ved siden av toget i Romdal. Der var de med inn og gikk i toget. Men om du går ved siden av klassen din eller går sammen med, det går jo ut på ett. Med Duskelua på plass? Med Duskelua på plass, ja. For det var vanlig på den tiden der, vet du. Hadde du artium, så var det en måte den ene gangen i året hvor du kunne vise det, da. Ja. I forbindelse med 200-årsfeiringa for Grunnloven, synes Einar det er moro å kunne vise denne gamle filmen. Når vi kommer litt opp i året, så begynner vi å huske tilbake, og da er det artig at dette her er tatt vare på, og det er jo kulturhistorie vi er vitne til her. Ragnar Høgsrud i bunad og Synnøve Maggård med sykkel.